MeToo-kampanjen, hvor hun sto frem og tok opp kampen om seksuell trakassering og overgrep. Vær så god til Sunna. Takke for sterke appeller fra de som snakket før meg. Det er alltid veldig sterkt å feire kvinnedagen, og i år er det ekstra sterkt. Det som skjer i verden og i Europa og i nabolandene våre minner oss om at vi ikke har det demokratiet som vi har uten grunn. Og det minner oss også på at vi aldri må bli redd for å si fra mot urett. Og det er det jeg skal snakke om i dag.